Jeg har ikke fått Donkey Kong King of Swing på Game Boy Advance-posen din, og jeg litt sånn semi-bummed. Jeg har lyst til å... Hvor bestilte du da? Ebay. Hva er det? Og liksom Rasmus driver og diskuterer med seg selv noe sånn. Ganske sånn, ja faen, bra. Du sitter bare sånn da. Men! Pay attention much, liksom. Det er bra, en tredje person som bare merker all den dumskapen som skjer her nå. For jeg hadde, liksom, jeg hadde bare sluttet å synge og bare hørt på deg seriøst, liksom, men Odin påpekte at det satt som dritlegg mens du snakket. For jeg hørte det du sa, men jeg bare glemte å slutte. Jeg tror egentlig det er litt derfor. Jeg synes det er ganske fun å ha fått med EMT og... Ja, du legger merke til. For jeg driver liksom og gamer helt alene, du driver og prater om noe helt alene. Så hører jeg bare meg. Og så sitter du så bare sånn... Du ligger liksom bare in the void og bare... Jeg husker ikke hva jeg gjorde. Nei, du gjorde ingenting. Du bare sa... Jeg er helt stille, Rasmus drar og prater til seg selv på Gameboy. Jeg sang sangen der på sånn dritstyrig måte. Velkommen til Twin Stick Gamers. Her skjer det ting. Hei! Yeah. Odin er her fra Møllesås også. Jeg tror jeg henger sånn halvveis med. Sånn. Du kan jo sette deg litt nærmere Rasmus og kos på han da. Bare sånn akkurat nå, når kameraet er her. Hold rundt hverandre. Kom igjen, bros. Kom an. Der, ja. Men han er så skinkt. Å, nei. Skal vi sitte og alene sånn? Ja. Dette er så koselig! Ja, yeah. Kan jeg sitte med dette nå? Dette føles veldig feil. Spesielt når du begynner å snakke bokmål, da, synes jeg. Ja, der gikk grensa, altså. Der gikk grensa. Og da sto du midt på gulvet her? Ja. Men hvis du sitter nå, da, så kan du jo ikke gjøre det. Wow, Rasmus. Ja. Var det fælt? Jeg går to skritt, og jeg er allerede svimmel. Oh, jeez. Wow. Oh, wow. Oh, fy. Oh, faen, det var fælt. Wow. Jeg sånn, det her... Gud. Du kødda ikke engang, vil du? Det her var... Oh, wow. You have not seen anything yet. Ok. Fy, jævlig. Det var faktisk helt jævlig. Okay, det virker som at jeg bare tok seg litt en halvliter med himmel. Bare, Wow. Oh, Gud, nei. Åh, Gud! Der reager du mye verre på denne tredje, ass. Hengen din liksom, det er forferdelig! Åh, Gud! Du må hoppe, Kiss. Ja. Åh, fy... Det er faktisk overraskende nice. Fuck, det er styret her. Oi! Hodet mitt! Helvete, det her var ikke bra i hele tatt. Jeg blir så desorientert med en gang ting begynner å skje litt sånn. Nå skal du ut på tur, Petter. Og jeg bare, jeg er jo ikke klar til å gå ut på tur. Og så bare, nei, det var synd, for du skal ut på tur. Jeg føler Odin må prøve. Ja. Nei. Du må prøve. Altså, i hvert fall to sekunder, ta den på deg og gå to skritt. Minst. Du må i hvert fall kjenne. Prøv helt til du blir kvalm. Du skal få lov til å ta med deg. Du skal bli kvalm, ok? Du skal bli kvalm, for det vet jeg. Du blir på et eller annet tidspunkt. Skal bli kvalm. Dette er helt grusomt, liksom. Stopp! Det var liksom ikke sånn introdusere Odin til noe som faktisk funker, men det var sånn... Nei. Jeg finner noe jævlig shit nå, liksom. Odin, bli kvalm. Let's go. Gjennom der! Oi! Nei! Jo! Hei! Han er jo pro. Hvordan går det med kvalmen din, Odin? Det går egentlig ganske bra, ass. Wow. Du taklet her så mye bedre enn deg, da. Det var helt... Boom! Sjekke her, da. Det er jo faen meg dritbra. Jeg er litt sånn mindblad egentlig over at det går så greit. Ja, wow, det her er ikke klart, ass. Det her går ikke. Kikk ned. Det går egentlig veldig fint, ass. Ja, du får ikke høydeskrekk du heller, nei. Ja, der ble jeg litt kvalm. Lakseoppdrett er ikke noe vi driver på med her på kanalen, men vi spiller Windlands derimot, så vi har nå det gående i det minste.
Det her et sånn pågående mysterium som jeg fremdeles ikke har funnet ut av. Men sånn, på telefonen min så du lagret som Petter Pus hjerte. Og med flere det noe han har gjort selv, sikkert. Ja. Huh. Jeg har ikke gjort det selv, nei. Nei, for det er det jeg lurer litt på, fordi at jeg, når jeg skriver det, så skriver jeg med en U, så hvis det med flere U, så er jeg faktisk ganske sikker på at det faktisk ikke er. Og da lurer jeg på hvem det da er. Ja, altså, du lagret to ganger en annen plass som Petter Pus. Ja, det er nok det. Men da den med flere U av den er jeg litt usikker på, faktisk. For jeg skriver jo med en U for å være konsistent. For å være en konsulent? Konsulent, ja. Pusekonsulent. Jodin. Ja. Der. Nei. Jo. Jeg kom derifra. Ja, men det er fordi du skal derfra. Du skal opp til venstre nå. Ja, hva må du mente med? Ja, det er dit jeg skal nå, ja. Mm, ja. Ja, fordi jeg... Her, hvor? Kikk opp til høyre. Kikk opp nå. Ja, ja, jeg vet det er dit. Ja, okay. Så jeg skal her. Men den her stod litt som standalone, så tenkte jeg at den her må jo være en sånn der knirkebrikke. Men det var ikke noe knirkebrikke der. Det var ikke noe knirkebrikke her. Hashtag den følelsen. Åh. Oh. Your face when? No ja. Knirkebrikke, sier jeg det. Åh, ja. Oh, wow, so weird. Ok, nå ble jeg, let's go. Go, go, Dyson. Jeg liker at det er sånn to pågående samtaler. Ja, altså, Odin med seg selv og meg og Rasmus. Altså, jeg prøvde på en måte... Åh! Oh. Oh. Go, yes! Du må ha sånn der, ja du vet, sånn der spørre boks, men... Det kommer en partymix nå, det er en partymix her på G. Do it, så. Men, det er den veggen... Do it. Det er den veggen til høyre og venstre du skal bruke. Her, ja? Ja. Just to jump on and off and on and off. Nei, nice, det er bra. Hei! Det der. Oh my god, Ole, hei! Du begynner å begynne å jodle nå. Nei, joiking. Det var så morsomt da jeg skulle... Åh, kom igjen da! Når mora min skulle hente meg og Petter ja. Og kjøre oss ut. Dere har ikke gått en meter i dag. Nei. Og da, det var så bra, for hun er sånn super same-entusiast. Same, ja, same. Sånn at, og Petter vet jo ikke nødvendigvis det, sånn at når hun plukker på henne, så er det sånn... Og Petter var sånn, hello. Litt som en sånn awkward kiss som liksom blir med hjem fra skolen første gangen. Litt sånn, hello. What the fuck? Og nå ble jeg minnet på den der Best of Norge-greia, der det står sånn. Altså, greia var vel bare det å lage en sånn en throwback til dem sånn, vil du spise her i dag? Ja. Og så, ja takk. Og så bare sånn, mamma, han vil ha mat. Men det er sånn, olegg seg på en sånn at du har mastet ja. Til det, ja. Og det er sånn, alle har vel kanskje opplevd det. Ja. Det jeg skulle frem til med dere der var bare det at formuleringen fra den Best of Norge-greia var... Spot on? Nei, den er en sånn formulert. Noen andre som hadde denne horeungen som venn når dere var liten. Ja, ja, ok. Og jeg bare, what? Okay. Hva var noen repressed feelings her som ja, bare, ja, det var... hvorfor det? Her er noen som ikke har tillit noen for ja. Det der. Men det sprang ut fra en samtale om at mora til Odin wannabe same, sant det? Ja, hun var skikkelig søt og koselig. Oi! Ahaha! Ja, mora mi er... Ja. Altså, mødre er jo mødre. Ja, Petter snur seg til meg og blunker liksom. Mødre in my heart. Det var ikke det du gjorde da, men... Nei, men jeg snudde meg mot deg og smilet litt, men jeg blunket ikke. Åja, men det var det du mente. Du bare ville kanskje. At jeg skulle tolke det sånn. Kanskje. Nice. Kanskje litt underbevist. Nei, men mora til Odin var tight. Oh, yeah. Når vi skulle flytte, så hadde jeg lagt ut, vi hadde lagt ut en sånn annonse i adressa. Ja, det var det, vet du. Også med nummer, liksom sånn, og litt etter en hybel som jeg så stor. Liksom, og så liksom sånn her, sånn. Og så var det en dude som tok kontakt med, og han var sånn der... Hei, jeg singel, fin luft. Ja. Bra, bra, bra. Vet du, jeg har den her. Her er den, ja. Hei, vet du. Og så er det punktum mellom hvert ja, ord. Så du må legge inn punktum om du sier det. Nå skal jeg si det sånn som det står. Ja. Hei, dame, fin luft. Jeg singel, mann, 53, jobber, har bil, liker friluft. Du kan bo i lag med meg. Hæ? Toroms Byåsen. Seriøst.
tekst. Altså, det står seriøst punktum tekst. Ja, seriøst. Det står en sånn tekstfil. Seriøst dot tekst. Seriøst dot tekst. Tilbv. Hvis du snart på den, så er det noe gære med. Skjønner jeg? 40 Winks. Det har jeg ikke hørt om. Åh, det er morsomt. Men 800 Winks Club. Hva? Winks Club. Åh, oi! Oi, amigo! Christ. Nydelig. Kjør, han fyren, roboten borte, gir tommel opp sånn. Yeah, bro! Yeah, bro! Yeah, bro! That was a crazy jump, man! Yo, yo, yo! Pikk, hva er det så? You has gained a netcom brikke. Åh, brikke, ja, jeg har hørt pikke. Du vil høre dere det. Ja, jeg vet det, for jeg har lyst til å høre ordet pikk blir sagt 100 ganger. Åh! Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ja da, ja da, ja da. Yes! Tilbake til her er bare i sted. Yay! Nå fikk du tak i en sånn der... Jo, brikke. Nei, jeg datt den der, altså. Knirkebeiner i brikke. Knirkebeiner. Var det flirte så mye at han bodde etter han? Var det så skjedd, eller? Nei, ok. Nei, jeg flirte han. Knirkebeiner. Knirkebeiner. Den lyden som kommer der når du strekker tauet, den... Knirkebeiner. Når de kommer gående, liksom. Knirkebeiner han. Knirke i alle leddene, ja. Eller sånn. Spesielt i benene. Ja, spesielt. Det var dem som redda... Åh, kjem knirkebeiner han, ja, fy faen. Ja. Hei, Odin, blir du med å gå knirkebeineren? Ja, det er for dem som ikke er sporty nok til å gå knirkebeineren. Ja, ja. Knirkebeineren. Knirke, knirkebeineren. Knirkebeineren, det er liksom, du går to ganger til Rema og tilbake. Ja. Mens du stønner og sier, mens du knirkebeineren. Ah, the agony! Ja, for det er vanligvis så går du én gang til Rema, liksom. Men nei, nå skal du gjøre det to ganger, bare for å gjøre det dobbelt så mye. Hardcore, liksom. Mm-hmm. Eller kanskje noen sprekk, liksom. Men det er noen sprekk i... Fekk. Det var lenge siden checkpoint da. Nei, bare gå på Sanya. Se hva som skjer hvis du bare går bort til Sanya. Flott, da er vi her igjen. Da tror jeg nok det er litt sånn her I don't like sand-tendensen. Ja. Hva er det? Dude! Du er Anakin Skywalker? Det er nok det her, ass. I don't like sand. Hver gang jeg er bort til sand, så bare puff. Jeg puffer bort. Og så, hvorfor tror du de putta Luke på Tatooine da? Fordi hvis Darth Vader hadde kommet, så er han bare puff. Ja. Så er det jo safeste plassen å ha han, liksom. Null, ass. Oi, hva er det? Du vil at du skal... Oi. Nei. Skills to pay, det er ingenting. Nei, ikke det. Skills to ikke ha betalt husleia engang. Ja. Du vet ikke hva i tusen ganger du... Nei, hva var det? Burn Gale? Skills to... Skills to så vidt bo i pappeske. Headshot! Tar vi en runde til? Ja. Og så tar vi en runde rundt en busk, rundt en busk. Og så tar vi en runde rundt en busk, rundt en busk. Og så flyr vi gjennom lufta, og så gir vi oss på en annen buss. Og flyr vi og krasjer i en vegg. Det var nydelig, faktisk. Ja, vær så god. Jeg har vært inspirert til å faktisk skrive hele teksten til den sangen. Så bra. Det var hengen her, da. Ja. Tornebusk, og... Og så henger vi og dingler deg i ei kløft. Ja, elsker når det skjer. Ja. Oi. Den knarkeknykeknarker. Knarkeknykeknarker. Sånn... Kan du gi meg litt heroin? Kan du gi meg litt heroin? It's a broken soul. Take en skudd. Har du noe Marie Jackson? Jeg så et intervju med en av dere Flat Earther'ene. Mm-hmm. Det var... Du hører hvordan de lurer seg selv, da. Ja, ja, du gjør det. Spesielt når jeg snakker at de har members all around the globe. Hilarious bare det. Ja. The irony, liksom. Hvis du feir rett fra meg, da. Der er det jo noe, nå. Så der er det jo hvertfall til deg, hvis du ikke... Ja, langt unna, da.
Ja, det kan gå da. Slutt. Der ja! Åh, sweet. Spider-skink, ass. Åh, ja. Han krever din respekt, og han har fortjent den. Jeg synes Olin fortjener et sånn sexy opp-ned-kyss, sånn som... Altså, spesielt når du har det VR-headsetet der, så må det nesten bli sånn. Det er greit, jeg skal henge meg i taket. Ja, gjør det, Rasmus. Så Odin, hvis du kjenner noen våte lepper som trepp dine lepper, så er Rasmus en gikk inn dine. Greit, ja. Greit, ja. Det er bra. Jeg vet jo, men jeg synes det er så gøy. Vi får se. Sacrifice du ser jo ikke noe gærlig da, Rasmus. Hæ? En liten mus ser jo ikke noe gærlig. En liten susedus. En liten mus. Uff. Nei, ah, ja, Attack on Titan er definitivt den beste animeen jeg har sett. Har du sett Ghost in the Shell? Nei. Har du sett Pokémon? Har du sett Pokémon, ja. Har du sett One Piece? Nei. Har du sett Bleach? Har du sett One Punch Man? Har du sett Green Green? Har du sett... Naruto, har du sett Dragon Balls? Har du sett spin-offen til Naruto? Dragon Balls. Tryngrop.no. Åh, god. Jeg har bare gi meg et sekund, så skal jeg sikkert sjekke ut Tryngrop.no. Hvis det er faktisk... Nei, Tryngrop.no. Tryngrop, ja. Det er bare sånne bilder av sånn trafikkskadde som har fått trynet sitt ødelagt. Sjekk her da, tryngrop.no har laget det samlealbumet med trafikkskade han sett. Samlealbum? For noen trekkfører ja. Som har sånn eye socket fetish. Nei. Kom igjen. Nå kom vi dit da. Hvorfor gjorde du det, Odin? Hva faen er det dårlig gjort? Fordi det var det mest psycho jeg kunne finne på. Ja, det er jo en grob fetisj. Sjukt nærmest. Åh, herregud. Peklur. Joi, kabolla, det er så godt i solsteken. Er det? Ja. Man tror det er syng om, da. Det er syng, jeg syng om ekte opplevelse, kiss. Det her er all the real. Det er freestyle om store happenings i livet, kiss. Ja. Freestyle av store happenings i livet. Kom igjen fra. Joikabolla i skolesteken. Kiss! Fans! Beste tida ever, ass! Oh. Folk som sier at folk liksom at det beste i verden er bacon. Kan ikke ta seg joikabolla, ass! Det fanget for gud en gang, kiss! Jeg håper at når Rasmus får seg sitt dame en gang, så håper jeg at hun kaller for kosmus. Ja. Mens jeg koser meg med mus. Ja. Why not, liksom? Dobbel betydning. Jeg er jo Petter Pus. Dette var irriterende. Pus. Hæ? Det der var verste tidpunkt å si her på ever. Men ok. Når du skryt liksom av... Hæ? Jeg sa liksom... ja, jeg heter Petter Pus, fordi jeg er så glad i pus, ja, altså du bare, hæ? Så nedtur, liksom. Rasmus, han er en jævel, Rasmus, okay. Han er ram på flaska. Det er den her. Vannflaska, kanskje? Hva er det du synger? Shom, shom, dari, dari. Shom, dari, dari, shom, dari, shom, dari, shom, dari, shom, dari. Jeg er fortsatt svimmel, jeg kjøpte puke i natt, liksom. du får sånn after-effekt, på en måte. Når jeg kommer, jeg er sånn, åh, jeg trynner rett ned trappa, og jeg fucker.